Om det er formålstjenlig å stenge for anonyme bidragsytere i nettdebatter, er jeg usikker på. Prinsipielt mener jeg imidlertid at folk som uttaler seg i offentligheten, bør fremstå i åpenhet. Jeg er enig med Kristin Halvorsen i at mange potensielle bidragsytere med kunnskaper og innsikt har styrt unna nettdebatter fordi den har florert med innlegg som er svært ensidige og svært usaklige, og ikke sjelden svært hatefulle. Kristin Halvorsen og mange andre kan sikkert bidra på fornuftig vis til debatter som kan være opplysende for oss alle. Jeg har i mange videoer angrepet venstresiden for at den benytter en helt feilaktig strategi i sitt arbeid for å gjøre Norge til et bedre sted å være, og det gjelder ikke minst i innvandrings- og integreringsdebatten. Jeg har i en annen video kommet med følgende forslag. Konsentrer innvandrings- og integreringsdebatten om bærekraftsperspektivet, demokratiets og velferdsstatens bærekraft med hensyn til økonomiske, sosiale og kulturelle forhold. Å diskutere om det er grenser for en slik bærekraft i økonomisk, sosial og kulturell forstand, og om hvor grensene går. Å diskutere tiltak og løsninger som må til for å sikre denne bærekraften gjennom en best mulig integreringspolitikk, som blant annet omfatter tilpasning på utdannings-, arbeids- og boligmarkedet. Å diskutere faren for ghettodannelser og parallell kulturutvikling, parallell kulturer som i høyere eller lavere grad er i motstrid til de norske kjerneverdiene som omfatter demokrati, demokratiprosesser, menneskerettigheter og de viktigste elementene i velferdsstaten. Hvis Kristin Halvorsen og andre på venstresiden gjør alvor av å delta i disse grunnleggende viktige debattene, og avholder seg fra å stigmatisere meningsmotstanderne, og avholder seg fra å fornekte og bortforklare at innvandring og integrering medfører til dels betydelige problemer, er jeg rimelig sikker på at debatten alt i alt blir bedre, og at venstresiden vil bidra til å redusere konfliktnivået i samfunnet. Selvfølgelig skal en imøtegås usaklig og hatefull argumentasjon. En slik imøtegåelse blir imidlertid lite troverdig hvis den ikke gjelder alle grupper som markedsfører hatbudskapet. Det finnes mange nettsider med slike budskap. Det er slett ikke bare de ekstreme høyresiden er representert.